Velkommen til episode 2 i 2024 her i Britt Arnhilds verden på YouTube. Jeg sitter fortsatt med den grønne veggen bak meg. Vi er fortsatt på Tenerife, men det begynner å nærme seg slutten nå. I dag er det torsdag. Det er nå torsdag ettermiddag når jeg spiller inn det her. Og på søndag ettermiddag så reiser vi hjem til Trondheim. Vi har fredag og lørdag fortsatt, og vi har en god del tid på søndag, og vi storkoser oss. Det er godt vær, vi har leiebil, vi er rundt på hele øya og opplever en hel masse. I dag har vi vært og gått tur, helt nærme sjøen, i et nydelig område. Guimar heter området, og det er jo der Thor Heyerdahl fant pyramidene. Veldig spennende historie knyttet til Thor Heyerdahl, og så vidt jeg husker, eller så vidt jeg vet, så bodde han der, eller i hvert fall her på Tenerife, lenge på slutten av livet sitt. Men vi var ikke oppe i pyramidene, vi var helt nede med sjøen og gikk en nydelig tur i sol og varme og koset oss. Vi går tur hver eneste dag, og en dag så filmet jeg en del. Det var tidligere uka, og det har jeg lagt inn som en film her på slutten av dagens episode. Jeg sitter og strikker av gult restegarn. Jeg har en hel pose med gult restegarn. Nå glinser det inn. Dere som følger meg på Instagram, eller som leser bloggen min Maskerade, dere vet hva det her er. Det er en venninne av meg som har strikket masse Arne og Carlos sokker, hvor hun har brukt sånn garn som er et nøste som gir to akkurat likadanne sokker. Og da er det en masse garn eller masse tråd midt i nøste som du ikke skal bruke, sånn at du kan begynne akkurat på samme sted i det der mønstrette garnet for å få likadanne sokker. Jeg har aldri prøvd det selv, men jeg tror jeg har skjønt at det er sånn det er. Men da blir det jo ganske mye restegarn, og jeg fikk her i høst en svær pose med sokkerestegarn av venninna mi. Og så sorterte jeg det, og så samlet jeg sammen alt det gule garnet. Det var 110 gram eller noe sånt til sammen. Og så veide jeg et par sokker, og de veide ca. 70 gram, så jeg fant ut at jeg hadde jo i hvert fall nok til et sokkepar. Og det har jeg strikket ferdig. Dere har jo sett film nå i starten. Rett og slett bare strikket av de her bittesmå nøstene. Noen nøster er litt større, sånn at de gir flere omganger. Andre nøster er bare en meter eller noe sånt, sånn at det holder bare til en eller to omganger. Men det gjør ingenting. Jeg strikker på en sånn måte at jeg får ikke noen tråder å feste, annet enn tråden i starten når jeg legger opp. Og helt til slutten, når jeg feller av. Og så, altså det jeg gjør er at jeg strikker, når jeg kommer til slutten av et nøste, så starter jeg på et nytt nøste, og så legger jeg tråden dobbelt, og så strikker jeg 5, 6, 7 masker med dobbelt tråd. Jeg har glemt å ta med saks, så jeg har kun greid med neglesaksa til Terje, og klippet av tråden i starten og slutten der jeg har festet den, og så skal jeg klippe av resten ved å komme hjem, for det blir jo litt akkurat der jeg legger garnet dobbelt, så blir det noen sånne ender som rett og slett bare skal klippes av. Og så er sokken ferdig. Solsnusokka har jeg kalt den. Jeg la opp i romhjula, bare strikket en par omganger, og så tok jeg det med på flyturen nedover hit til Tenerife, og så har jeg strikket underveis. Jeg synes den ble kjempefin. Og så har jeg begynt på et par pulsvarmere av resten av garnet. Jeg tror det skal holde akkurat. En fantastisk måte å bruke restegarn på, synes jeg. Og enda er det masse igjen i den posen som jeg fikk av Brit, venninna mi. Ikke Brit Vie. Jeg er Brit som ikke er så kjent i YouTube-sammenheng. Så jeg gleder meg til å fortsette å strikke restegarn i 2024. Storkoser meg med det, altså. Så, dere så jo litt film i starten. Jeg hadde en plan om at de her sokkene måtte jo bli fantastisk mot den svarte lavasteinen som er nord på øya. Hele Tenerife er jo bare lava, men det er litt forskjellige farger på lavasteinene,
Det har vel med hvor gammel lavaen er, så vidt jeg har skjønt. Og oppe i nord, som de ferskeste områdene, vi snakker 100 år og 1000 år, men likevel, så steinen ganske svart. Og så vekste opp en fantastisk plante, som jeg nå selvfølgelig ikke husker navnet på. Det begynner med AE, Aeonas eller noe sånt. Den synes jeg så fin. Så jeg hadde en liten plan om at vi skulle kjøre opp til et område hvor jeg visste det var masse av den planten, som vekste rett opp av lavaen. Og så skulle jeg gå ut der og sitte med mine solsnusokker, og så skulle Terje ta bilder av meg. Det fungerte veldig dårlig, fordi at den lavasteinen, den så skarp. Altså, selv om jeg hadde sokkene på, så var det som å tråkke på kniver nesten, altså. Så jeg fikk ikke til å ta bilder når jeg hadde sokkene på, men jeg fikk nå tatt litt bilder allikevel. Av mine solsnusokker. På vei opp, altså... Tenerife er jo en lavaøy, og det er en vulkan her, ikke aktiv nå heldigvis, som heter Teide. Hvis du har vært på Tenerife eller Gran Canaria, så kjenner du til Teide. Den viser så veldig godt fra Gran Canaria og fra flere av de andre Kanarieøyene. På vei opp til Teide så ligger det en landsby, det ligger mange landsbyer, men den øverste landsbyen, den ligger på, jeg tror det 1600 meters høyde. Den heter Villa Flor. Der har vi vært mange ganger. Vi har passert den på vei opp til vulkanen. Og så har vi stoppet der og drukket kaffe. Så vi har en sånn fast kafé som vi bruker å stoppe. Det hadde vi tenkt denne uka også. Vi skulle stoppe på kaféen fordi vi skulle... Ja, vi ville opp i det området i hvert fall. Vi skulle ikke opp til Teide, men vi ville opp til Villa Flor. Så kjørte Terje feil når vi kom opp dit, heldigvis, fordi at dermed så kom vi oss inn i selve landsbyen, Villa Flor. Og det oppdaget vi at det hadde vi aldri vært før. Vi trodde at det området vi hadde vært i, det var landsbyen, men det var bare helt i utkanten. Så vi kom oss inn i landsbyen, kjørte oppover, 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 kom til katedralen, kom til et kloster, fant en kafé hvor vi koset oss, og vi gikk rundt. Vi går jo sånne 5 kilometer hver dag. Så vi gikk rundt i Villa Flor, og så var vi på vei tilbake til bilen. Og så så jeg en liten, det var ikke souvenirbutikk heller, men det var noen postkort og sånt utenfor da, og så stod det artisan, og det betyr jo brukskunst. Så tenkte jeg, her må jeg inn, og gitt om jeg er glad for at jeg gjorde det. For der kom vi i prat med hun dama som satt inn der. Jeg glemte dessverre å spørre navnet hennes. Men hun satt og sydd på noe veldig spesielt som jeg aldri hadde sett før. Hun sydd sånne små rosetter, og de kalles også rosetas. Og det er vist en helt spesiell sømteknikk nettopp fra den byen Villa Flor. Du har en slags pute som du fester, jeg skal legge inn noen bilder, så dere ser antagelig noen bilder her nå mens jeg snakker. Det er en slags pute hvor du fester en hel masse knappenåler, og så bruker du dem som utgangspunkt når du syr de her mønstrene. Og så lager du masse sånne rosetas, og så kan du sette dem sammen. Jeg har kjøpt denne brikken, her er det jo 7 rosetas som er satt sammen, 7 sånne. Og så kjøpte jeg 2 sånne firkanter. Du kan sette sammen dem på en hel masse måter. Så fikk jeg den her av hun dama. Og så kjøpte jeg en litt mer sånn moderne utgave. Den her veska. Her også er rosetas. Og det var utrolig interessant å snakke med. Jeg angrer veldig på at jeg ikke spurte om navnet, men... Det var en del sånne diploma og statuetter, skal jeg si det, som sto rundt omkring i butikken. Og så fortalte hun vi snakket med da, at det var mora hennes som hadde vært den dyktigste rosetasyerska i hele Spania faktisk. Så hun døde i 2022 i desember. Og bare en par uker etter, nei, hun døde i november, og bare en par uker etter at hun døde, så fikk hun en sånn utmerkelse i Madrid som den beste
sømmerske av sånne rosetas. Og det var utrolig mye forskjellig I butikken. Dere har sett noen bilder nå. Og så interessant. Og hun vi snakket med, som da var datter av... hva heter mora da? Det husker jeg jo. Ja, nå husket jeg det akkurat nå. Men hun var I hvert fall datter. Og hun fortalte at både hennes mor da, og bestemor, oldemor, tippoldemor, og langt tilbake, helt tilbake til 1600-tallet, så hadde kvinnene I den landsbyen, I det området, sydd sånne rosetas. Det var ikke så veldig billig å kjøpe. Jeg lurer på om det var cirka 10 euro for den her, altså bare 100-110 kroner. Og det ganske mye arbeid. Så jeg spurte litt om det, hvordan kan dere selge det så billig? Og så sa hun det at de kvinnene som syr, de har det som en sånn attåtnæring. Altså de har jobbene sine. Tradisjonelt så har de jo da vært husmødre, jobbet på jordene, dyrket grønnsaker, jobbet med dyrene og sånn. Tatt seg av barn selvfølgelig, hus og hjem. Og på kveldstid så har de suttet og sydd. Og så har det blitt en eksportvare faktisk. Så I dag, kanskje ikke så mye I dag, men for noen ti år tilbake, så ble det eksportert mye til Storbritannia, og også til Mellomamerika, Paraguay blant annet. En utrolig spennende teknikk. Og jeg jo livende redd for, eller hvordan kan jeg være redd for det, men altså, det jo skummelt med alle sånne teknikker. Det her kunne forresten se, begge sidene akkurat like fin. Flott. Det så interessant med sånne spesielle teknikker, så mange dør jo ut på samme måte som blomsterarter forsvinner, dyr forsvinner, språk forsvinner. Vi jo ferdig med å bli en fattigere verden. Så det å kunne være med, det å kan være med å prate om det her, fortelle om det, og handle litt fra den butikken, sånne ting veldig viktig for meg. Og jeg samler jo på tekstiler, det var jo her for noen år siden jeg begynte å snakke om det på denne podcasten. Men jeg kom aldri gjennom samlingen min. Når jeg kommer hjem nå, kanskje jeg skal ta frem og se om jeg får sortert litt. Og snakke litt om de ulike tekstilvarene, gamle, som jeg har. Denne veska skal jeg da ha de her tekstilene I, når jeg har det I samlingen min. Rosetas fra Tenerife. Vi har jo vært flere ganger I en by som heter Orotava, som ligger helt nord på øya, og jeg husker første gangen jeg var der, så kjøpte jeg noen tekstiler derfra. Så spurte jeg hva vi snakket med, da, om det her det samme som de lager I Orotava? Nei da, det noe helt annet. Og I går var vi I Orotava, og da måtte vi inn I der museo, det casa, det balkones eller noe sånt. Hvor de selger veldig mye av den sømmen som fra Orotava. Og hun hadde rett, den ganske annerledes. Og jeg ikke I tvil, jeg liker nok den her absolutt best. Så neste gang vi skal til Villa Flor, så skal jeg tilbake til den butikken, og da håper jeg at jeg treffer samme dama. Og skal du til Tenerife, så anbefaler jeg en tur opp til Villa Flor. Det går buss. Opp, så det går an å dra dit selv om du ikke har leiebil, sånn som vi har. Det blir ikke så veldig lange episoder nå mens jeg filmer herfra, så det her var det for I dag. Så blir det jo den turen som jeg skal snakke om mens jeg filmer. Og så blir det selvfølgelig igjen et nytt kapittel av Løven, heksa og kleskapet. Og det kommer nå. Så får dere ha det bra så langt. Jeg håper at det blir en ny episode neste uke. Og den blir fra Norge. I dag dere med på tur helt sør på Tenerife. Sør for flyplassen. I et nasjonalparkområde som vi veldig glad I. Nei, vi ikke de eneste som ute på tur. Så sånn det når jeg driver og filmer. Litt rundt her. Veldig skarp sol. Bak der det en by som heter El Medina. Det veldig populært blant surfere med strand midt I byen. I dag ikke nok vind til at det veldig mange surfere ut, men noen det.
fortsetter vi. Det går litt speilvendt nå fordi jeg har snudd kamera mot meg. Et fjell bak meg her. Montaña Roja. Det skal vi ikke opp på i dag. Det har vi vært opp på tidligere. Så skal jeg filme litt mer så dere skal få se. Det vises vel antagelig ikke på filmen her, men med det blotte øyet så ser jeg Kanarieøyene, eller Gran Canaria, mener jeg. Langt bort i horisonten der. Opp der et sted Terje. Dette er et verneområde, men det er veldig presset i forhold til utbygging. Flyplassen ligger nært. Det er mye turister i år, sånn at strandene i Nel Medina er ikke nok. Folk trekker lenger og lenger ut i det verneområdet, og det går utover fuglelivet. Dessverre. Det er heldigvis gjort noen grep etter at vi var første gangen. Eller etter at vi var de første gangene. Nå hører dere fly i bakgrunnen forresten. Blant denne så er det satt opp skilt langs stiene hvor det står at det ikke er lov å gå utenfor stien. Det er bra. Ned på de strendene som er her, før vi kommer bort til Medina, så er det veldig mye fugler. Så der er vi innom hvert år og med kikkert og tar bilder og kikker på fugler. Veldig spennende. Men som sagt, der er det nå blitt mer og mer folk. Så det går nok utover fuglene det, og i hvert fall i de her områdene som er nært folk da. Terje står opp her og venter på meg. Han begynte å gå nå når han så at jeg beveget meg. Så vi får fortsette videre. Det her er altså et vernet område sør for flyplassen, helt sør på Tenerife. Her ser vi stiene godt merket, så det er ingen tvil om hvor stien går. Og som jeg sa, vi skal ikke gå utenom stien. Rett og slett for å ta vare på den vegetasjonen som tross alt er her. Det er jo mer eller mindre et ørkenområde her, med lava sand, lava stein. Nå skal vi opp på toppen her, og så skal vi sette oss og spise nistematen vår. Og se utover Atlanterhavet. Før vi setter oss og spiser, så må jeg jo vise dere Tenerife sin stolthet, Teide. Det er det fjellet dere ser midt på bildet. Det ser kanskje ikke så veldig mektig ut herfra, men det kan jeg love dere at det er. Og det er vel Spanias høyeste fjell. Synlig fra de andre Kanarieøyene. Her oppe skal vi spise. Og ut der er Gran Canaria. Løven, heksa og kleskapet av C.S. Lewis, tredje kapittel, som heter Edmund og kleskapet. Som vanlig, eller her på Tenerife, når jeg leser herfra, så har jeg ikke med meg boka. Så jeg sitter her med Mac-en min og har funnet boka på Nasjonalbiblioteket, så derfor må jeg gløtte litt nedover dit av og til. Lucy løp fra det tomme rommet og ut i korridoren der de tre andre var. «Vær ikke redd, jentokun. Jeg er kommet tilbake.» «Hva i all verden er det du snakker om, Lucy?» sa Susan. «Hva?» sa Lucy forbauset. «Har du ikke lurt på hvor jeg har vært?» «Jaså, du har gjemt deg», sa Peter. «Stakkars gamle Lu, hun har gjemt seg, og så er det ingen som har lagt merke til det engang.» «Du må nok gjemme deg lenger, hvis noen skal begynne å lete etter deg.» «Men...» «Jeg har jo vært borte i mange timer», sa Lucy. De andre stirret på henne. «Hun er sprø», sa Edmund, og slo pekefingeren mot panna. «Helt sprø.» «Hva er det du mener, Lu?» spurte Peter. «Akkurat det jeg sa», svarte Lucy. «Vi hadde akkurat spist frokost da jeg gikk inn i klesskapet, og jeg har vært borte i mange timer, og jeg har drukket te, og jeg har opplevd alle slags ting.» «Ikke vær dum, Lucy», sa Susan. «Vi kom ut fra det rommet for et øyeblikk siden.» Det var litt vanskelig å finne det her. «For et øyeblikk siden. Og da var du her også.»
Hun slett ikke dum, sa Peter. Hun finner bare på dette for moros skyld. Ikke sant, Lu? Hvorfor skulle hun ikke det? Nei, Peter, jeg gjør ikke det, sa hun. Det er et fortrollet klesskap. Det er en skog der inne. Og det er en faun og en heks der. Og det heter Narnia. Bli med og se det vel. De andre visste ikke hva de skulle tro, men Lucy var så opphisset at alle sammen ble med tilbake til rommet. Hun styrtet av sted foran dem, rev opp døra til klesskapet og ropte, «Nå kan dere gå inn og se selv!» «Dumma», sa Susan, men stakk hodet inn og skjøv pelsfrakkene til side. «Det er et helt vanlig klesskap. Bare se her, her er bakveggen.» Så kikket de inn etter tur og skjøv frakkene til side. Og alle sammen, Lucy også, så at det var et helt alminnelig klesskap. Det var ingen skog og ingen snø der, bare bakveggen i klesskapet med knagger på. Peter gikk inn og banket med knokene på den for å høre om den var hul. «Ha, det var en god spøk, Lu», sa han da han kom ut igjen. «Du lurte oss faktisk alle sammen, det må jeg si. Vi trodde deg nesten.» «Men det var ingen spøk», sa Lu. «Lucy, æresord og kors på halsen. Det var helt annerledes for et øyeblikk siden. Æresord, det var det. Jeg sverger.» «Nå må du holde opp, Lucy, Peter. Nå går du litt for langt. Det var en fin spøk. Er det ikke best at du holder opp nå?» Lucy ble rød i ansiktet og prøvde å si noe. Men hun visste nesten ikke selv hva hun prøvde å si. Og så begynte hun å gråte. De neste dagene var hun svært ulykkelig. Hun kunne når som helst bli venn med de andre igjen, hvis hun bare kunne få seg til å si at alt sammen bare var noe hun hadde funnet på for moros skyld. Men Lucy var meget sannferdig, og hun visste at hun hadde rett. Hun kunne ikke få seg til å si noe annet. De andre, som trodde hun for med løgn, og en meget dum løgn også, gjorde henne ulykkelig. De to eldste gjorde det uten at de mente det, men Edmund kunne være virkelig ekkel når han ville, og nå ville han. Han fnyste bare og gjorde narr av Lucy, og spurte stadig vekk om hun hadde oppdaget noen nye land i de andre skapene som sto rundt om i hele huset. Det som gjorde det ekstra ille var at disse dagene kunne ha vært så deilige. Været var fint, og de var utendørs fra morgen til kveld. De badet, fisket, klatret i trær og lå på ryggen i lyngen, men Lucy kunne ikke glede seg ordentlig over noe. Og slik fortsatte det, helt til neste regnværsdag. Da det var blitt ettermiddag den dagen, uten at det var tegn til at været skulle klarne, bestemte de seg for å leke gjemsel igjen. Susan skulle stå, og med det samme de andre hadde løpt for å gjemme seg, gikk Lucy til rommet der klesskapet sto. Hun hadde ikke tenkt å gjemme seg i skapet, for det ville bare få de andre til å snakke om den ulykksalige spøken igjen. Men hun ville kikke inn i skapet enda en gang, for nå hadde hun selv begynt å lure på om Narnia og faunen kanskje bare hadde vært en drøm. Huset var så stort og fullt av krinker og kroker og gjemmesteder at hun trodde det ville ta tid å ta en rask titt, at hun trodde hun ville ha tid til å ta en rask titt inn i klesskapet før hun gjemte seg et annet sted. Men akkurat da hun kom fram til skapet, hørte hun skritt i gangen utenfor. Og da hadde hun ikke noe annet å gjøre enn å hoppe inn i klesskapet og holde døra inntil. Hun lukket den ikke helt, for hun visste at det var dumt å stenge seg inn i et klesskap, selv om det ikke var fortrollet. Det var skrittene til Edmund hun hadde hørt, og han kom akkurat tidsnok inn i rommet for å se at Lucy forsvant inn i klesskapet. Han bestemte seg straks for å gå dit selv, ikke fordi han syntes det var et særlig lurt hjemmested, men fordi han ville fortsette å erte Lucy med det fantasilandet. Han åpnet døra. Der hang det frakker som vanlig, og det luktet møllkuler. Det var mørkt og stille. Og ikke det minste tegn til Lucy. «Hun tror jeg er Susan som er kommet for å finne henne», sa Edmund til seg selv. «Og derfor sitter hun helt stille bakerst i skapet.
Han hoppet inn og lukket døra igjen etter seg, og han glemte at det var dumt å gjøre det. Så begynte han å famle rundt i mørket etter Lucy. Han hadde trodd han skulle finne henne i løpet av noen få sekunder, og han ble forbauset da han ikke gjorde det. Han bestemte seg for å åpne døra igjen og slippe inn litt lys. Men han kunne ikke finne døra heller. Dette likte han ikke. Han likte det slettes ikke. Og han begynte å kave vilt i alle retninger og ropte, «Lucy! Lu! Hvor er du? Jeg vet du er her et sted!» Det kom ikke noe svar, og Edmund la merke til at stemmen hans hadde fått en underlig klang. Ikke den klangen han hadde ventet å høre inni et klesskap, men en slags klang av åpen himmel. Han merket at det var overraskende kaldt, og så fikk han øye på et lys. «Heldigvis», sa Edmund. «Døra må ha gått opp av seg selv.» Han glemte Lucy og gikk mot lyset som han trodde var den åpne døra i klesskapet. Men i stedet for å komme ut i det tomme rommet, oppdaget han at han trådte ut av skyggen fra noen store, mørke grantrær. Og snart sto han på en åpen plass midt i en skog. Vi stopper deg midt i kapitlet og fortsetter neste gang. Ha det bra!